Vi skal se på hvordan vi kan sette bilder inn i HTML-dokumentet. Så jeg lager et par enterer der, og så skriver jeg H2, ny overskrift der, bilder. Og så avflytt H2. Bilder settes inn med IMG-taggen. IMG, det betyr jo da image. Så det ser da sånn ut. IMG. Og så avsluttes det med IMG. Men det her vil ikke gi oss noe bilde. For å fortelle hvilket bilde vi skal ha, så må vi skrive SRC. Og SRC står for source, eller kilde. Altså hvilket bilde vi skal ha. Så skal vi ha gåseøya som forteller adressen til bildet. Så det jeg skal gjøre nå, det er å gå på internett, og så skal jeg bruke Google-søk for å finne et bilde av en bil. Så først trykker jeg på bil, og så trykker jeg på bilder, og så tar jeg den bilen her. Da må du først trykke på bilen, sånn, sånn at du får opp bildet, sånn. Og så høyreklikker du på bildet, og så trykker du lagre bildet som. Og det bildet må lagres der du har den her HTML-mappa di. Så det her er den her HTML-kurs-webmappa. Og for at ikke jeg skal rote meg helt bort, så kaller jeg, du ser at det står et tall og så JPG der, men i stedet så skriver jeg bil først her. Pass på at du beholder denne filforleggelsen, .jpg. Bil, jpg. Og så lagrer jeg den. Ser du at den dukker opp der, men den tar på den så fjern. Så hvis jeg går i den mappa som heter web her, den velkurs web, så ser du at det står, kommer til en ny fil der, og der står det bil.jpg med et lite bilde. Så der er bildet av bilen, lagret i samme mappa som de to dokumentene som vi holder på å skrive. Hvis jeg nå går tilbake til det dokument 2, og så skriver jeg inn der i det gåsøyet, bil.jpg, så har jeg fortalt nettleseren hvilket bilde som skal vises. Så lagrer jeg med Ctrl-S, utfør in Chrome. Ser du at det kommer opp en kjempesvær bil her nede. Og det er fordi at når ikke jeg forteller hvor stort det bildet skal se ut, eller bli, på nettsida, så vises bildet i den størrelsen, i antall piksler bortover og nedover, som bildet er lagret på disken. Men det kan jeg forandre ganske fort ved at jeg går tilbake hit til den der notepaden, og så skriver jeg inn hvor høyt bildet skal være, for eksempel. Og høyde, det skrives H-E-I-G-H-T. Det betyr høyde på engelsk, height. Er lik, så gåsøye, og inni der så kan jeg skrive hvor mange piksler høyt jeg vil at bildet skal være. La oss si at jeg skriver inn det her, ja, la oss si 100, og så px på piksler. Da har jeg fortalt nettleseren at ta og hente det bildet opp, men vis det sånn at det ikke blir høyere enn 100 piksler på nettsiden. Lagre, utfør og vis den i Chrome. Men så ser du at bildet ble mye mindre. Nå er det bare 100 piksler høyt. Men du ser at bildet er på samme linje som teksten. For å få det på en ny linje, så var jo koden for ny linje, det er jo BR. Så. Eller vi kunne ha skrevet P rundt den der. Så hvis jeg lagrer med en BR bak der, så får vi et linjeskift foran bildet, sånn at bildet blir liggende på en ny linje.
andre måten jo ta vekk PR og skrive P rundt den der. Så P og så P slutt. Paragraf som avsnitt. Lagre og så vis. Du vil få litt mer rom mellom teksten der og bildet. Så hvis jeg i stedet da endrer høyden til 200, så vil bilen bli 100 px, så vil bilen bli større. Sånn som den vises på innatlassen. Så blir bilen større. Sånn kan du vise et bilde på en nettside. Et bilde som ligger i samme mappa som dokumentet. Sånn at bil-JPG vises nå inn i dokument 2. Du kan ikke se det her, men du ser det i Chrome. Sånn. Og det mye HTML som har med bilder å gjøre. Vi kan ikke komme inn på alt her. Men en vanlig ting som man gjør med, ofte gjør med bilder, det at man bruker et bilde som en knapp liksom, som du kan trykke på, og så går du til en nettside. Så jeg kan jo ta det med i det her opptaket også. Gå tilbake dit. Så her har du koden for bildet. Så hvis du rundt den koden som for bildet legger ned kobling ahref er lik, så avslutter den, så og samme bak der krosstrekk A, så kan vi sette inn en kobling her til for eksempel HTTP, google. No. Det var HTTPS, skulle det være. Så jeg setter koblingen foran her. Setter avslutningen av koblingen bak IMG-sluttkoden. Så hvis jeg nå lagrer det der og viser det, så er bildet plutselig blitt til en knapp. Så her oppe ser du at denne musepekeren er pil. Når jeg tar den over den koblingen her oppe, så blir den til en hand. Og nå er også, kommer det også opp en hand hvis jeg går over den her, og så ser du nederst på skjermen her at det står https://google.no. Trykker jeg på den nå, så kommer Google søkesiden opp. Trykker på den, og her kommer søkesiden til Google. Kobling til den, mens bilen kobling til Google. Sånn kan du legge, bruke et bilde til å koble til nettadresser også. Så det her med bilder, det henger sammen med koblinger mellom dokumenter. Fordi at i stedet for at vi skriver ahref er lik, så skriver vi imgsrc er lik. Men ellers er det jo ganske likt det her som for å koble til sider som ligger på samme plass. Så etter hvert nå så vil det begynne å bli kanskje litt artigere ting man kommer inn på som har med HTML å gjøre.